Diktet «Du må ikke sove» er fra 1937 og er skrevet av Arnulf Øverland. Han var født 27. april 1889 og døde som 78-åring den 25. mars 1968. Han var både norsk forfatter og lyriker. «Du må ikke sove» er hentet fra samlingen «Den røde fronten» og ble skrevet i førkrigstiden, altså rett før 2. verdenskrig. Det faktum at Øverland levde på den tiden rett før 2. verdenskrig, gjorde at han kunne samle inn nok informasjon og hadde opplevd nok til å skrive dette diktet. Han hadde observert Hitlers handling og hans ideologi og kunne se at Hitlers intensjoner ikke var fred for bedring over Tyskland, men det var å skape krig og hat til hele Europa. Dette diktet er derfor en varsel til alle hans lesere. Selve diktet handler om en person som ble vekket en natt av en stemme. Denne stemmen prøver å overbevise jeg-personen om at han eller hun ikke skal være blind for nazisme og må reagere. Temaet i diktet er naivitet. Jeg-personen i diktet er ganske naiv, og han var helt blind for nazismen i begynnelsen av diktet. Stemmen som vekket han om natten prøvde å overbevise ham at nazismen var en forferdelig ideologi, og at han må åpne øynene sine. Vi sier at andre jeg-personen tar første jeg-personen med på en reise gjennom ideologien nazisme for å vise ham et mer troverdig bilde av ideologien. Så når det nærmer seg slutten av diktet, forteller første jeg-personen at han trodde på fred, arbeid, samhold og kjærlighet. Sitat fra diktet, jeg skjønte det ikke, nå er det for sent. Min dom er rettferdig, min straff er fortjent. Jeg trodde på fremgang, jeg trodde på fred, på arbeid, på samhold, på kjærlighet. Men den som ikke vil dø i en flokk, får prøve alene på Bødødes blokk. Men det var altså på grunn av at han trodde at alt var fredfullt, at han ikke så hva som var rett foran ham. Han levde i en drøm som senere ble til et mareritt. Det er ikke før det øyeblikket han våkner, altså når han innser hva han kunne gjort, i stedet for å tro blindt på Hitler og hans ideologi, at han ser hva hans naivitet har kostet ham og mange andre. Du må ikke sove innenfor sjangeren episke dikt, og forteller derfor en historie. Dette ser vi ved at forfatteren har valgt å skrive jeg-person, hvor personen våkner om natten og hører en stemme som forteller ham om hva fremtiden innebærer. Alt som forvarsler jeg-person om nazisme og krig. Diktet inneholder 18 strofer. De fleste strofene består av 4 verselinjer, men andre strofer har 5 verselinjer, og 3 andre strofer i diktet består av 6 verselinjer. Diktets oppbygging er mer tradisjonelt, dette fordi Arnulf Øverland var tilhenger av en tradisjonalistisk lyrikk og kritiserte moderne poesi ved flere anledninger. Dette kommer klart frem i diktet når han bruker for eksempel rim i hver strofe og har for det meste 4 verselinjer i hver strofe. Så formen for rim i diktet er enderim, og dette lager flit i teksten. I tillegg forandrer forfatteren også litt mellom strukturen på rimene i verselinjene. Det vil da si at han forandrer på hvor han putter rimene. Eksempel fra strofe nummer 2. Du må ikke sove, du må ikke sove, du må ikke tro du bare har drømt. I går ble jeg dømt. I natt har de reisker fått i gården. De hentet meg 5 i morgen. Her kan du se at han har gjort det slik at etter hvert verselinje så rimer det på hverandre. Altså, du må ikke tro at du bare har drømt. I går ble jeg dømt. De drømt og dømt rimer på hverandre, og de rett etter hverandre. Og så har du i natt har de reiskaffet til gården, de henter meg 5 i morgen, og gården og morgen rimer på hverandre, og de er rett etter hverandre også. Og så har du fra strofe nummer 6. Du mener, det kan ikke være sant, så onde kan ikke mennesker være, der finnes det vel skikkelig folk iblant. Bro, du er enda meget å lære. Og her har han gjort det slik at det rim etter annenhver, altså annenhver verselinje, sant, og så hopper det over et verselinje, og så iblant. Og være og lære, de rimer også. Den siste måten han har strukturert rimene på er for eksempel fra strofe nummer 13. Og så skal han ut i en skur av stål og henge igjen i en prikktorvase og råtne for Hitlers ariske rase. Du vet det er menneskets mening og mål. I denne strofen har du 4 verselinjer, og de 2 verselinjene i midten rimer på hverandre, og det første verselinjer rimer på siste verselinje. Altså mål, stål, vase, rase. Og dette var de 3 måtene han strukturerte strofene med rim. Selv om Øverland var veldig tradisjonell, var ikke formen på diktet det samme hele veien. Det var noen strofer som hadde opptil 6 verselinjer, og den siste strofen hadde bare 2 verselinjer. Det den siste strofen var relativt kort, kan virke som et språklig virkemiddel i diktet. Leserne vil merke at forfatteren hadde gjort slik, fordi han ville at de 2 siste verselinjene skulle skilles ut fra resten av strofene. Han ville også markere de 2 siste setningene. Jeg tenkte, nå er det noe som hender. Vår tid er forbi, Europa brenner. Han gjentar i tillegg siste setning i strofe 2 ganger i diktet. Den første gangen er det nevnt 3 strofer tidligere.
Jeg roper i mørket, og kunne du høre? Det er en eneste ting å gjøre. Verdig, mens du har frie hender. Frels dine barn, jeg roper og brenner. Han utøvet i tillegg 3 av strofene i diktet. Dette var for å markere hva som var viktig i diktet, i tillegg til de 2 siste verselinjene. Det som utøvet varslene han ga leserne på den tiden. Eksempel. Du mener, det kan ikke være sant. Så onde kan ikke mennesker være. Det finnes da vel skikkelig folk iblant. Bror, du er enda meget å lære. Og så, jeg roper i mørket, og kunne du høre, der er den eneste ting å gjøre. Verg deg med så frie hender, frem sine barn, jeg roper og brenner. Og så har du det siste. Du må ikke sitte trygt i ditt hjem og si det sørgelig, stakkars stem. Du må ikke tåle så innelig vel den urett som ikke rammer deg selv. Når det kommer til språk, skriver forfatteren ganske formelt, og han veksler mellom presens og presens perfektum, altså nåtid og fortid. Første jeg-person snakker i fortid, mens andre jeg-person snakker i nåtid. Første jeg-person er forfatteren som formidler budskapet, altså han som forteller i første strofe og de 3 siste strofene. Andre jeg-person er fangen som sitter i tysk fangenskap. Han er personen som roper etter hjelp og sier at vi må alle våkne og ikke være blind for nazismen, for krigen kommer. Når forfatteren i diktet forteller, får vi høre mest fra den tyske fangeren, som er andre jeg-personen. Så den andre jeg-personen advarer forfatteren, som igjen advarer leserne om hva som kommer til å skje. I diktet lever begge jeg-personene i fremtiden. Dette ser vi fordi forfatteren forteller i fortid at han ikke skjønte det da han ble advart. Han sier også senere i diktet at da han skjønte det, var det for sent, og det sier også at 2. verdenskrig allerede skjer, og det er ikke lenger noe han kan gjøre med det. Men han oppfordrer andre til å se at nazismen er en farlig ideologi, og at man ikke må være så naiv som han var. Det faktum at forfatteren veksler mellom presens og presens perfektum, gjør at oss lesere kan se at det er 2 personer i dette diktet. Diktet er også skrevet i direkte tale, noe som skaper nærhet til budskapet. Gjør det også lettere for leserne å sette seg inn i informasjonen. De språklige virkemidlene som forfatteren brukte mest av er gjentagelser, ironi, sammenligning og allusjon. Eksempel fra gjentagelser. Vår tid er forbi, jeg roper og brenner. Strofe nummer 15. Og frels dine barn, jeg roper og brenner. Strofe nummer 18. Forfatteren understreker en setning ved å gjenta den flere ganger i diktet. Hun prøver å formidle her at hvis leserne ikke våkner, vil Europa brenne. Altså at Europa vil bli ødelagt av krig og hat. Et annet eksempel for gjentagelser er du må ikke sove, du må ikke sove. Som er da for spørsmål 2. Så også gjentatt for å markere de ordene. Forfatteren gjør dette for å markere at det å være våken er viktig. Og når man er våken skal man ikke være blind for det som skjer rundt deg. Altså at Hitlers beslutninger og handlinger vil lede dem til 2. verdenskrig og millioner av dødsler. Forfatteren har også brukt ironi, som er da brukt i strofe nummer 13. Og så skal han ut i en skur av stål og henge igjen i en piggtrådvase, råtner for Hitlers ariske rase. Du vet, det er menneskets mening og mål. Han bruker ironi for å få litt humor i diktet, i og med at det er ganske seriøst dikt. I siden av denne strofen sier han at alle mennesker som støtter Hitler og hans ariske rase vil ende opp på feil side av krigen. Disse menneskene som støtter Hitler vil til slutt ha i mål å bare høre på han, og ikke lenger ha sitt eget synspunkt på ting fordi de har blitt hjernevasket. Og så har du også sammenligning som er funnet i diktet. Dagen bakenom jordens rand, steg med skjær og blod og brann, steg med en angst så åndeløs, at det var selve stjernene frøs. Dette er fra strofe 17. Så her blir en angst sammenlignet med stjerner som har fryst. Dette sier oss at når krigen kommer, vil alle være i panikk, like ille som en stjerne hadde fryst. Så når stjerner fryser, vil kulden dominere, krigen vil altså være kald og blodig. Men stjerner kan også være et symbol for jødene. Fordi symbolet på jødedommen var jo en sekskantet stjerne. Det stjerner fryser er et tegn på holocaust, fordi Hitlers hat for jødene var åpenbart før krigen startet. Så dette analyseres ved at når stjerner fryser, så står de i ro akkurat som jødene. Det var ikke noe de kunne gjøre med Hitlers hat for dem. Fordi de ikke hadde nok støtte eller makt til å stå imot Hitler. Og til slutt har du også noe som kalles for allusjon. Øverland brukte ofte sitater fra Bibelen og skrev det om. Så det han brukte i diktet var da fra Jesus, da han var på korset, uskyldig dømt, og sa, tilgi dem, de vet ikke hva de gjør. Så første verselinje i 10. strofe, så sier de, tilgi dem ikke, de vet hva de gjør. Så nazistene visste hva de gjorde, og skal derfor ikke tilgis for deres synder. Det er også noen som får symboler i diktet som drøm. Første person trodde ikke på
andre er personen, da han ble fortalt om nazistene og hva de er i stand til å gjøre. Så fra strofe nummer 14, jeg skjønte det ikke. Nå er det for sent. Min dom er rettferdig, min straff er fortjent. Jeg trodde på fremgang, jeg trodde på fred, på arbeid, på samhold, på kjærlighet. Men den som ikke vil dø i en flokk, får prøve alene på bødelsblokk. Han var altså naiv og levde i en drøm der det ikke var noen sjanse for andre verdenskrig. Fordi han trodde på kjærlighet, han trodde at alle var fredelige. Men senere i diktet våkner han opp og ser at han ikke lever i en drøm, men i et mareritt. Han har altså våknet og ser verden som den er, og ikke lenger i svart-hvitt. Dessverre var det for sent, og Hitlers ariske rase har da brent Europa, det vil si at krigeren har kommet. Så budskapet i diktet er at en alltid må være våken og ha øynene åpne for hva som er rundt deg, for ikke alt er som det ser ut til å være. Dette vises klart i diktet når personen endelig våkner og innser at en krig foregår, Europa blir ødelagt, og millioner uskyldige mennesker blir drept. Øverland brukte dikting som et våpen for å hindre andre verdenskrig. Han ville at alle skulle være oppmerksomme på hva som kom til å skje, om de ikke gjør noe før det er for sent. Akkurat som første jeg-person i diktet. Han angret på at han var naiv og trodde på fremgang, og endte derfor opp med å leve med det faktum av at han kunne ha gjort en forskjell, hvis han bare hadde hørt etter og åpnet øynene sine tidligere.